Da Jesus stillir stormen, så det on the sea i King James, ja? Og man kunde skriva av vattnen, men Genesaret vattnet også en innlands skjeggvor. Altså, det ikke skjeggvorin, det ikke heve, men ein skjeggvor i Kalkina. Og her har vi skriva av million skjeggvinnon in the midst of the sea, ja? Men det er ikke av million sjøvnon, sier du. Her er det sjøvnon, så det er ute i havet. Men det er det ikke. Det er en innlands skjeggvor. Så er det av million skjeggvinnon, det vil si, en skjeggvor og en skjeggvor er ikke havet. En skjeggvor er et størst innlands vatten. Og det er hva det er. Legg mest til moner av sjøvnon og skjeggvinnon og i bending. Av skjeggvinnon så er det en skjeggvor og en innlands skjeggvor. Men tar det så han genga av skjeggvinnon. Han gikk av skjeggvinnon, han gikk ikke av sjøvnon. Og så videre. Hilde tar at det har vært en ande og røpte ut. Til tar så han atler og var auregveier. Og i stunden taler han vittor og sier vittor, ver vi godt trest, det er jeg, øttest ikke. Og så videre. Halleluja. Og da det var farnir i Rom, kom og tar inn i Genesarets land og drev til strandar. Så legg merke til at det hvert år omhugsa, og en skjeggvor et innlands vatten, et størst vatten, og det som Genesarets skjeggvor og en innlands skjeggvor, og det ikke skjeggvorin, men en skjeggvor. Legg merke til hvert år, og også formeren av hvert år omhugsa, her er ingen tilvild. Til tog det jeg sier, jeg kommer ingen kladd til å brøyta 8 år ui her, eller formen av noen år, eller nekka som helst. Så bare halte det ikke skittefinkar lengt vekk.